Hei, hei. Jeg har kommet på en liten skumiss med sorterfunksjon. Her er et bitte liten Excel-bok. Den er på 11 kilobyte. Og så vil jeg sortere den bitte lille tabellen i A- og B-kolonnen. Og da bruker jeg sorter, og ofte så bruker jeg bare kolonnebokstavene for å angi området. Fordi jeg vet ikke hvor mange rader jeg har. Der gikk jeg på en smell, skjønner du. Og da ser du at her henger det på masse nuller. Fordi sorter forholder seg da ikke til det området vi har brukt. Den gjør det vi ber om, og sorterer da 1.048.576 rader. Ganske nøyaktig. Så når jeg lagrer dette her, så er det brukeren tvilsomt lang tid, og vi ser at størrelsen har økt da til 9 megabyte. Og det er ikke innenfor. Det vi kan gjøre, er at vi kan kombinere sorter med filtrerkommandoen. Filtrerfunksjonen heter det, Kjetil. Og så sier vi at A-kolonnen skal være forskjellig fra ingenting. Den skal ikke være tom. Og da har vi plutselig bare de radene som vi er interessert i. Det var vel ikke gøy, eller? Ha det bra!